Ja, hvis denne gangen så neste gang så forventer vi å se bedre legeskjerser. Håper det. Pyre, det var faktisk 5 sekunder, ikke 10. Damn. Yo, MMC Luigi med Fox er ganske fire, egentlig. Som faktisk. Jo, men han er god på bare punchkin. Jeg føler at det sier at Luigi er fire, ikke sant? Ja. Går imot hva som egentlig er. Har du sett Yara? Ja. Han er litt grønn. True. Men, ja, whatever. MM har noen ganske grove kombo for folk som er. Oi. Men Fox kan gjøre det. Spilt mot Bandage tidligere. Han virket ikke så dårlig. Nei, det var Fox Mart, så han fikk ikke visst hvem som gjør det. Nei, jeg tror ikke Bandage er så dårlig, men jeg ville forventet at MM slår av. Men han fikk ikke hvis han gjør sånn. Nei, ikke hvis han fucker opp. Ok. Jeg tror han bruker damage. Ja, han gjør det, fordi han spiller med... Wiimote. Han spiller med Nunchuk. Så jeg så han charge opp smashen. Ja. Han er... Jeg tror han har fått den basic ideen om at du ikke bare kan hoppe etter du ikke kommer til å spille. Ja. Han venter liksom på banen. Han er, jeg tror han har spilt en del med Max. Det er skillforskjell med Max, så... Ja, men du lærer... Luigi er Luigi, liksom. Ja. Oi. Luigi Dambi, også kjent som gratis neutral win. Fordi han bare glir over hele banen legit med konstant hitbox. Gratis neutral win. Ja. Oh, and he did it again! Nei, men bare gå for å vinne neutral. Invasion? Er det pappa Invasion? Let's go. Oi, oi. Jeg elsker Invasion. Invasion er... Jeg har ikke sett han spille på sånn 2 år, altså. Nei. Jeg husker han pleide å spille Netplay back in the day. Det er ikke Skype-dagen. Skype-dagen? Det var real shit, altså. Skype-gruppen, det var... Hvilken Skype-gruppe? Det var en Netplay-Skype-gruppe. For Norge, eller for sånn? Sånn, det var en for Norge, så var det en for sånn Norge og Sverige. Det er vilt, ass. Altså, vi hadde sånn 300 stykker inn, liksom. Holy shit, ok. Back in the Skype days, now we Discord, that same shit. Ja. Bare Nordic er... Men det var jævlig fucket, fordi han duden som laget gruppen, han livet. Altså, det var ingen som eide gruppen. Så hvis noen gjorde en samtale, så ble de liksom moderator av hele Skype-gruppen. Hvis de bare ringte til 300 stykker samtidig. Pappa, pass. Det er jævlig close. Det er sånn en grab fra en løs. Oi. Nei, no, sick crash guys. Nei, jeg vet ikke om du husker at Togon du spurte om å gå i deres spillestil. Jeg føler at å gå er definitivt en del av spillestil til damage. Å gå? Ja, jeg føler han dasher aldri liksom. Han er vel, han er jo brawlspiller også. Ja. Så... Spør Erling. Burde være best av dem. Ok, det er det beste av dem da. Jeg får ikke filmen. Så. Hva er det med sånn ting? Ja. Antar det enda bandet efter. Nei, det er best av dem. Ja, ja, det er sant det. Yeet. Synes du kanskje det er bedre bane man kan velge? Men? Altså, jeg føler at FD er helt greit hvis Luigi'en ikke kan trigger. Oi, ja, FD er helt greit, men jeg synes jævlig heller valgt Yoshi's, for min del. Han ble faktisk bare wacket av Luigi på 40% til støvla. Jeg liker Yoshi's mye bedre mot Luigi, jeg synes det er mye bedre å bare få gimpa og sånn. Ja. Jeg føler ikke Bandage er den type spiller han som går for de rave-chance setups. Han er mye av måten. Tror han spiller sånn... Den hele motsetningen der, som halvparten av min spillestil. Han spiller sånn back-air-shitten. Men jeg er jo også shine-setupsen, så jeg får... Han er ganske flink på å fullhoppe, ikke bare... Han varierer når han fastball, men ikke fastball. Yeah. Så han ja, prøver å anti-air, og da blir han back-air i stedet for det. Jeg merker ganske klart at det er en brawl-spiller som spiller med det. Ja. Men han får jo til ting. Ja. Altså, han er egentlig ganske... Det er liksom DJ Nintendo-style, sånn egentlig. Ja. Mye back-air. I mean, what the fuck? Oh. Oi! Det her var interessant. Det er det vi kaller... Det er det vi kaller episk. Episk. Etisk. Åh! Tror du han klarer å innføre det? Nei. MM gikk for det, ass. MM går for det, ass. Åh!
up air? Oh! Vant to the air. Fuck this dead gang. Jeg føler at vi kan lage en petition for å banne Luigi der. Alt for bra. Alt for OP neutral 2. Ok, even igjen. Skal vi se da? Åh, han kan skille opp i hvert fall. Ja. Han spiller PM også, så han får liksom best of both worlds sånn. Ja. Fundamental wise. MM er ganske kjapp, ass. Ja, han går for noen ganske grove greier av og til. MM er sånn... MM, han er blandingen av Martin og Thomas, så faktisk. Ok. Det er jævlig close, men det er liksom... Jeg føler ikke Benish klarer ikke, og han er liksom ikke god nok på å kløtsje. Når det er sånn... Når det er down til last dog, så bare skrur MM på jetsene, liksom. Jeg føler at... Hele matchen så får liksom Banners noen åpninger til å ha nede, altså. Men siste stalker så kommer han slutter han å gå inn på. Ja, han blir så redd. Ja. Han har jo spilt en stund, så føler det som at det har liksom... Det er jo sånn typisk etter på at de ikke har spilt så lenge, eller ikke har spilt så... Ja, det er helt sant, men det finnes mer enn noen folk som har kjøpt for uansett. Jo, ja, det er sant. Bitchips! Meg? Ja. Jeg choker mot taket last dog hver gang jeg bare sånn, knuser han. Sånn, jeg gjør sånn 7 comeback på han, og så bare sånn, klarer jeg ikke den siste stokken. Og så blir du roasted av Chris for det her. Chris? Ja, Chris Jags. Ja, fucking Chris. Han spiller jævlig gratis karakter. Falk er Falcon problem. Sier han en Falcon problem? Ja, sier du sier det ikke. Hæ? Nei. Det er han som sier at Taka har Fox-problem, når Taka bare taper mot Falco. Han taper bare mot Falco, taper aldri mot Fox. Oh shit! Han charged up smashing i sånn 10 sekunder, og det funker det en eller annen. Taka taper aldri mot Fox. Taka har Fox-problem, han er bad mot Fox. Han taper, for han gjør close med meg, og så er det sånn, David tok ikke game han en gang med Fox, liksom. Men når Chris slår han hver gang med Falco, og Vingla slår han hver gang med... You know? Ja. Men la oss ikke tenke på det. Han har et slags på det. XD. Gamers. Ja. Jeg føler at transformations ikke er så bra for folks engang hvis de ikke har tax-skillen til å utføre det. Det er ikke veldig effektivt, men... For Vingla. Ja. Det er sykt close, altså. Helt til liksom, ja, man bare tar leder. Det er den siste stokken som er viktig, ikke sant? Ja, det er helt sant. Games kan være så close til de kan være liksom, om de blir 3-0, så blir det 3-0. You're right about that one, fella. Oi! Oh! Ok, han gikk for det. Han gikk for det. Du visste traf? Herregud. Oh shit. Oh. Han går for det. MM-syk. MM-flexer. Ja, flexer litt. Flexness. Man har lov til å flexe om han er oppe i nulla. Helt ærlig. Man har lov til å flexe om han er lugger. Så får du gammel blir reverse 3-0. Det blir så lettisk. Det var etisk. Etisk? Det er bare Klumbis voice på kommentarer, altså. Helt ærlig. Skulle egentlig fått resten av gutta inn her. Ja. Oh my god! Discord er oppe. Gutta bare. Det hadde vært jævlig morsomt, sånn, egentlig. Det hadde vært akkurat sånn som den imponerlige kom til. Ja, det hadde vært noe imponerlige kom til. Oi. Ok, Benders fikk halvveis en åpning på siste. Er det noe? Er det hit? Jeg vet ikke om det var backer som traffer. Ok, jeg tror det er tykk. Nei! Du kan ikke flekse nå! Jo, han kan det.
MN vinner 3-0. Tre deler. Skåret delt i tre. Du flekser, altså, holdt du på å tape for det.